kunne ikke fått bedre innledning enn du hadde. Veldig mange av våre eksperter snakker om det samme. Wärtsilä i Norge er 5 firma. Vi jobber i Moss med utslippsteknologi, eller redusering av det som går opp og det som går ned fra et skip. I Asker driver vi med gasshåndtering, har nettopp kjøpt Pjørgas i Sverige. Biogass er satsningsområde. I Drammen lager vi bruløsninger for skip. Hovedkontoret vår er dessverre på Rubbestadneset, Bømlo, men vi har også et stort kontor på Stord, og der driver vi med skipsdesign, og vi driver med framdriftsløsninger for skip. Og vi som har hovedkontor på Rubbestadneset, Bømlo, vi kan nullutslipp i skipfarten. Vi har gjort det i tusenvis av år. Men vi skal videre, og det vi har jobbet med de siste årene, som er omtatt her, er hybridteknologi, elektrifisering. Jeg tror at den muligheten og den kunnskapen og den måten vi jobber på i Norge, tett samarbeid mellom leverandør, kunde, styresmakter. Når vi gjør ting ombord på Norled, vi har brukt Norleds i ferie og folkefond som et teknisk laboratorium de siste 5 årene. Først så ble han hybrid, han kan gå både hybrid og full elektrisk i 2014. Og da brukte vi den kunnskapen vi hadde med å jobbe sammen, tett sammen med Eidesvik, tett sammen med rederen i North Sea Shipping, på hybridteknologi, og så overfører en det til nye segmenter hele tiden. Vi har nå nettopp ferdigstilt 2 ferger for Whitelink i Southampton. Det er kjekt å se at hybridteknologien vår blir brakt ut i verden. Jeg skal komme tilbake til Folgefond, men fordi den er en liten ferge på Vestlandet, så har båret fram 4 verdens nyheter. Ampers løsning kom i 2015. Den er bygd og en brukt, eller ikke bygd på, men en brukte Folgefond-løsninger som et eksempel. Den har samme Corvus batteri eller system som den. Ja, Wärtsilä, hva er det dere tenker på med en motorproduksjon? Produsent. På Rubbestadneset i 1903 så klarte Haldor Haldorsen å sette sammen en forbrenningsmotor. Den ble masseprodusert, og Wärtsilä kjøpte Wickman-motoren. Det er en stolt tradisjon i vår bedrift for å lage motorer. Det grønne skiftet er utfordrende for samfunnet vårt, men det er også utfordrende for bedriftene. Det ligger identitet i det å lage en fantastisk effektiv motor. Hva gjør en da med våre ansatte som nå skal være med på et nytt eventyr, på en ny teknologiutvikling? Vi må jobbe internt, og vi trenger en verdig overgang til grønn teknologi i samfunnet, men vi trenger det også internt i bedriftene. Vi er i ferd med å gjennomføre en transformasjon av vår egen bedrift. Dette er siste hybride oppgraderingen vi har levert, North Sea Giant. 3 batteripakker, den sparer, når vi bare sjekker her, 2 millioner liter diesel i året. Det sier North Sea Shipping at de sparer 13 millioner kroner årlig på den forbedringen, pluss 2 millioner i NOx-avgift. Tingene der må vi ha med oss, fordi kostnaden på de grønne løsningene må ned for våre kunder, ellers vil det ikke skje det grønne skiftet. Så en innsparing på 14-15 millioner i året for et rederi er mye penger. Når vi vet at Enova har gitt halvparten av denne utviklingen, så etter 3 år vil de begynne å spare penger på en hybridløsning. Da kan vi få det til. Men vi trenger de statlige insentivene. Vi trenger også å innovere sammen med de ansatte. Hva er det vi ser på? Det skal jeg snakke litt om nå. Vi jobber veldig masse med å tenke frem igjennom, tenke nye løsninger, pushe oss selv sammen med kundene våre og styresmaktene. Vi ser også akademia. Vi ser at vi må jobbe helt annerledes enn tidligere. Før så var vi en produsent som kunne levere en motor til en kunde, så var den dealen gjort. I dag så driver vi med samarbeidsteknologi. Vi sier at vi utvikler teknologi sammen med våre kunder, men også med konkurrenter.
må vi begynne å jobbe med. Vi må begynne å jobbe med lokale myndigheter. Vi må begynne å jobbe helt annerledes for å lage det smarte, maritime økosystemet som vi har som vår visjon. Gjennom digitalisert, der du kutter veist. DNVGL sin rapport sier at 25% av drivstoffet blir brukt i land. I havn. Nei, ikke i havn, i land, men i havn. Hvorfor skal man bruke så mye drivstoff der? Det er ikke godt for byen, det er ikke godt for atmosfæren. Vi må ha helt nye ordninger på plass. Tror vi kommer til å komme der vi har en løsning der du kan slått optimalisering. Du vet hva tid du skal inn, du vet hva tid du skal ligge og bunkre, du vet hva tid du skal lasse og losse. Da trenger vi helt nye, større infrastrukturer, og for hva slags drivstoff du skal ha ombord. Vi har jobbet veldig mye med dette med lading. Det er en del av det infrastrukturen. For å få ned, for å øke sikkerhet for de ombord, for å få ned tid på lading, så tenker en ulike løsninger. En kan swappe batteriene inn og ut på ferjen mens en tar inn og ut folk. En kan ha trådløs lading. Denne teknologien er overførbar på passasjertransport, mindre båter. Dette testet vi for første gang på Nordleds i ferja Folgefonn igjen. 2017 ble trådløs lading installert. Den klarer å lade ferja til den overfarten den skal ta. Du må ha et ladepunkt i hver ende. Folgefonn har også vært vårt testskip for autonom shipping. Vi har lenda, som vi sier på Vestlandet, altså denne ferja. Vi har tatt den inn, automatisk anløp, og han har automatisk krysset fjorden. Sånn ser det ut når du for første gang slipper spakene i dette rommet. I dette rommet så har vi Sjøfartsdirektoratet, vi har teknologileverandøren, og vi har Norled. Sammen så gjør de denne teknologiske verdensnyheten mulig. Og du kan spørre, hva skal vi med autonom skipsfart? Er det egentlig mulig? Vil vi der? Skal vi ta jobben fra disse her, Espen Haukanes, som denne kapteinen heter? Han selv er positiv, fordi det gir større trygghet, sikkerhet for hans operasjoner. Norled er positiv, fordi det kutter veist når det gjelder å bumpe inni. Når det gjelder matrosen som skal plugge inn, da har du trådløs lading, du går automatisk inn. Kapteinen ser på det som skjer i havnebassenget, men han trenger ikke tenke på det andre. Hvorfor jobber vi med autonome skip? Fordi vi ser at i fremtiden så tror vi at dette vil være en helt annen flåte. Skip vil være annerledes, de kan operere autonomt. Det vil komme droner ut, så lade disse, om det er trådløst eller om det er plug-in, det vet vi ikke enda. Men her har vi en skipsflåte som kan gå i den farten du trenger. Du har en spot når det gjelder hva tid du skal komme inn og losse, og du trenger jo ikke lade eller bunkre i land. Du kan bunkre der ute så energien faktisk blir produsert. Vi vet at grønn hydrogen, grønn ammoniak og elektrisitet kan selvfølgelig produseres offshore. Det kan vi i Norge. Vi er de beste på dette. Og vi trenger ikke alltid tenke bunkring i land. Da kan du også ha et nytt system for slått bunkring ute. Du kan droppe ned i energibarer. Så her er det mange muligheter. Vi tror at vi må jobbe sammen på en helt annen måte når det gjelder den nye infrastrukturen for bunkring. IMO har sagt at selvfølgelig du skal se på skipet og kutte reduksjon der, men du er også nødt til å se på hva infrastruktur er mulig, og hvordan kan vi bruke den fornybare energien til å få dette på plass. Vår mulighetsbilde her er jo nullutslippsøyer. Den bruker sol, den bruker vind. Du har skip som ser annerledes ut enn de gjør i dag. De går
med den farten en trenger, og hvis en skal over Atlanteren, så kan en bruke en måned hvis en vet hva tid en skal inn. Hvis en ikke har gods, så trenger den farten. Vi ser også på ulike måter å gå i lag med autonome skip, og vi tror på andre businessmodeller, der en har et tettere forhold mellom transportør og de som skal transportere. Vi som selskap kan velge denne utgangspunktet her. Det er veldig mye som skal på plass, det er veldig mye vi må pushe oss selv, og vi må jobbe med kundene, men vi er også nødt til å ta tak i det. Når det gjelder dette med infrastruktur for bunkring av nye grønne drivstoff, så er det en stor utfordring. Alle rederne vi snakker om, vi sitter på gjerdet, venter. Hva skal vi bygge? Vi vet ikke hva disse skipene skal gå på. Vi vet ikke hvor vi skal i fremtiden. Her er det en, tror jeg at vi må jobbe på en helt annen måte i fremtiden, og lage et internasjonalt nettverk med null utslipps drivstoff infrastruktur. Takk.